Jeg tror faktisk at vi snart alene nå. Vi faktisk live. Neimen. Det sjukeste. Hallo folkens, det folk her nå? Altså, det her ukjent for meg. Det her ukjent for meg. Jeg bare prøver meg fram. Hei i hvert fall. Kan bli på nytt. Så hei folkens, og velkommen til en helt ny serie på kanalen. I dag så har vi noe som kalles karrieremodus. Og jeg prøver meg fram på YouTube denne gangen. Altså, det YouTube vi på, og det YouTube vi legger ut på. Før så har jeg vært på Twitch og lagt ut på YouTube senere. Men nå vil jeg prøve å streame på YouTube. Heisan, hvordan går det? Det går veldig bra med meg, Freaky Guy. I dag så skal vi i hvert fall starte med en stream der vi spiller managerkarriere med Borussia Dortmund. Dere valgte det på en FIFA-video for ikke så alt for lenge siden. Og det går unna i chatten allerede. Steike, det her kult. Det her veldig kult. Skal vi se her nå. Jeg tar ned til 720, bare sånn for at det skal renne smudere. Kan du skru opp kvaliteten? Kvaliteten oppe hvis du skru... Du kan skru den opp selv. Så der har vi den. Skal vi se. Jeg kommer bare til å prøve meg litt fram i dag. Jeg har ikke lagt ut en video. Så jeg fikk litt dårlig samvittighet. Og da endte det rett og slett med at... At vi kjører på min livestream her på YouTube. Hvordan er lyden i forhold til musikken? Er det grei? Er det grei? Forhåpentligvis er det. Du god i FIFA, takk for det, takk for det. Stjerna, jo da, takk for det folkens. Musikken, grei. Oi, god kvalitet. Det stilig, altså jeg har ikke prøvd å livestreame på YouTube før. Hvorfor valgte du Dortmund? Fordi dere valgte det med meg, og jeg har hatt lyst til å ha et lag utenfor Premier League. Ja, legende. Hva var det som skulle 16-0-0? Det kommer ut på tirsdag istedenfor. Det ble litt endringer. Så det. Notification squad, where are you? Dere får notification? Stilig. Har du dame? Nei, det har jeg ikke. Jeg ganske ny på kanalen, men jeg digger deg. Gecko Gamer, jeg stort fan. Sett ned lyden på da musikken. Da skal jeg sette ned lyden litt på musikken. Sånn. Forhåpentligvis er det bra. Vi har 84 som ser på. Altså, det her grisefett. Det her faktisk grisefett. 104 som ser på. Altså, vi har pika på 500 på Twitch. Kanskje vi kan få enda mer på YouTube. Altså, det har vært sykt fett. For nå har jeg ganske bra PC. Jeg har relativt bra internett. Og da kan vi faktisk kjøre på med mye flere streams. Er du Dortmund-fan? Nei, men... Hvem er spilleren du setter mål mot i karriere? Det jeg litt i tvil om. Har fulgt med siden Minecraft-perioden. Oi, det lenge siden. Oi. Her går det unna i chatten. Først og fremst, hei og hallo til alle sammen. Vi skal ha dårlig med karriere. Forhåpentligvis så ser dere frem mot det like mye som meg. Ja, det er fredag. Jeg skal ikke ut. Jeg velger å være hjemme i dag. Skal sikkert ta meg tur til noen kompiser senere i dag, men enn så lenge så fikk jeg litt dårlig samvittighet overfor dere. I og med at jeg ikke har lastet opp i dag. Så da blir det å gå rett inn i en karriere med da Dortmund. Vi beveger oss inn. Ser her på Arsenal, det ikke de vi skal være denne gangen. Vi var de på FIFA 16. Fullførte da ikke den karrieren. Det er jo verdt å nevne. Vi liker Werder Bremen, Radulle, ikke Borussia Dortmund. Jeg liker Werder Bremen, jeg også. Jeg var jo i Bremen forrige sommer, eller nå sist sommer. Og da kjøpte jeg skjerf. Jeg kjøper skjerf fra alle steder jeg som har en fotballklubb, vel å merke. Det har jeg gjort siden 2013-ish, ja. Heftig drakt du har, takk. Og bakpå, jeg vet ikke om dere ser det, ass. Men, ser dere det? Ser dere det? Der står det Randulle, vet du. Randulle 23. Måtte ha en representing drakt. Arsenal er den beste klubben i verden, det er jeg helt enig. Endelig, det beste jeg vet på FIFA. Åh, det er det, ja. Jeg skal spille et annet spill også senere, men enn så lenge så skal vi ha karrieremodus som en streaming-serie. Gleder du deg til Mission Martin sesong 2? Jeg elsker
elsker det faktum at de skal begynne igjen. Skal du bare streame karriere, eller blir det futt utover kvelden? Det blir bare karriere i dag. Jeg skal bare prøve det. Og så ser jeg. Fordi det er første gang jeg er på YouTube-en og streamer. Så det blir interessant. Husk også å abonnere hvis dere ikke har gjort det allerede. Og her har vi det, vet du. Den ble etablert i 1909. Ble grunnlagt da altså. Oppkalt etter Borussia Bryggeri i Steigerstrasse. Og spilte ved starten blå og hvitstripete trøyer. Så de var blå og hvite, rett og slett. Kommer den Agu Hero sesong 2? Vel, det kommer jo litt an på. Først er jo om det er tema, om dere ønsker det, og om vi rekker det, og om Aguero får et hero-kort. Det er jo tre veldig, veldig sentrale kriterier. Så hei folkens, kan du dabbe hvert 100 likes, please? Ja, er det likes og sånt på den streamen her? Altså, jeg har ikke lagt merke det. Åja, det er 215 som ser på. Jeg vet ikke om det er likes og sånt, men det kan vi ta senere. Altså, det er ikke så viktig. Bry meg ikke om likes, vet du. Likes er ikke meningen. Arsenal er helt ræv, Tottenham er helt konge. Jeg velger å la den gå, jeg skal ikke svare på den. Det går fint, vet du. Lov meg å signere noen Arsenal-spillere da. Ja, det har jeg veldig store planer om. I det vi er bare... ok, greit. Ok. Styres forventninger. Hjemløs suksess. Den er på kritisk. Det vil si at vi antageligvis må vinne ligaen. Bayern blir en stor utfordrer, men vi satser på det. Kontinental suksess er på høy. Antageligvis sånn semifinale-ish i CL. Og ellers så bare sier jeg hei til alle sammen i chatten. Hei, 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 hei. Håper alle har en fantastisk fredag. Er dere hypet på helg? Det er jeg. Det er såkalte Halloween-helga. Vet ikke om folk drar ut. Og... så går Halloween i helga. Men ja, jeg vet ikke. Altså, nå har de der footkortene blitt oppgradert også. Det blir interessant. Du er den beste YouTuberen først. Så Prebz og Dennis. Så Kyle Place. Nei, men tusen takk, tusen takk. Sette stor pris på. Svære ting i vente, med da blant annet de førstnevnte. Videre så har vi økonomien, og den skal være lav. Jeg vet ikke helt hva det tilsier, at økonomien vår er dårlig, eller om vi ikke har så store forventninger til det. Og spillerutviklingen er på 3, altså middels. Den er jeg litt imot. Jeg tror, altså, jeg vil tro at Dortmund er på 2-nivå. Klubben har vunnet ligaen 8 ganger, og løftet cup-pokalen 3 ganger. I 1963 ble Borussia Dortmund de siste tyske mesterne, før Bundesliga ble dannet, ja. Åh, det er stilig. Den gang slo de Köln i finalen. Så vi har en klubbverdi på 736 millioner og 49 millioner i overgangsbudsjett. Og jeg, før jeg går inn i denne karrieren her, har ikke peiling på FIFA 17-karriere. Jeg har ikke spilt, jeg har ikke rørt den modusen her før jeg går inn. Det er min aller første karrieremodus på FIFA 17. Så forhåpentligvis så klarer jeg å lære litt. Noen foreslår Rashinka. Kanskje. Håper du får 100 komponenter, hadde vært veldig kult. Åh, det håper jeg også, men det er veldig ambisjøst. Det er veldig ambisjøst. Spørsmålet, hvem er kjekkest på Arsenal, Radule? Det er Olivier Giroud. Olivier Giroud, han er en kjekkast. Det skal jeg ærlig drømme. Paul Benson fra England, ja, det blir litt feil. Vi skal hete Sander Dahle fra Norge. Sander Dahle... sånn, ja. Sitter og stakker futmo... Åh, jeg stakker, ja. Ja, du gjør det, ja. Velg den siste å kalle deg Morgan Freeman. Kjøp Donnarumma. Det er mange som har lyst på Donnarumma. Ok, greit. Hvis folk har lyst på Donnarumma, så kommenterer dere ja. Jeg er litt i tvil om vi kan kjøpe den første sesongen. I og med at han er jo nyinnsatt i spillet. Men hvis han... Beklager. Vi satser på at det er mulig å kjøpe den, men jeg tror ikke det er det faktisk. Det var sånn lignende mest på meg her da. Ja, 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 alle har lyst på... Oi, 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 alle har lyst på Donnarumma. Utenom Lukas Myhle, han hadde ikke lyst på han. Det er greit, Lukas. Det er helt greit. Alle har lyst på han. Hva synes du om at Fagmar er så slem? Fagmar er ikke slem! Han er bare... Åh, det her er Morgan Freeman, jo. Wow! Morgan Freeman er på FIFA. Jeg synes det her ligner mest på meg, så vi tar han. Vi kommer til å ta dress. Eller skjorte. Nei, jeg er dress-typen, jeg, ass. Sånn, da har vi typen vår klar. Jonny Boy er syk. Nei, Jonny Boy er ikke syk stig. For det første så går vi på verdensklasse og fem min. Vi tar euro. Jeg likte denne. Og så skal vi ha Europa Liga Cup. Da tar vi en. Den første trekningen er helt elendig. Se, det er ikke noe Barca eller noe her. Så derfor gjør vi enda en gang. 3, 2, 1. Dette er gruppa vår. Vi kommer i gruppe med CSKA Moskva, Dortmund, altså oss, Sporting og Ajax. Altså, drømmegruppe. Wow. Drømmegruppe er det. Hvorfor streamer du ikke på Twitch? Jo, fordi vi prøver å
prøve det på YouTube, rett og slett. Det er en plattform som jeg hovedsakelig bruker til å legge ut videoer, og det her er vi vokse og ekspandere. Derfor vil jeg samle alle her. Så det hadde vært veldig kult. Arta, det er dritt, de får meg til å kaste opp. Ok, ok, det er greit. Du har ikke gått glipp av noe, vi har akkurat startet, og vi skal ha en karriere med, Borussia Dortmund. Du må signere Çalhanoğlu. Ja, og nei. Fordi han er en rivaliserende klubb, og vi har mange camps. Vi har liksom Kagawa, vi har Götze, vi har Dembele, som at han også kan spille på høyre kanten. Hvem får sølv i tippeligaen? Objektivt, så tror jeg Brann får det, men ikke objektivt. Så tror jeg plutselig... Oi. Hæ? Hva skjedde nå? Nei, må vi få en ny, vi må få en ny gruppe? Nei, vi får den samme. Ok. Sånn, da fikk vi den. Supert. Vi stenger ikke i overgangsvinduet, og vi går videre. Nei, men til tippeligaen. Hæ? Ja, det er helt greit. Altså, standard er greit, det. Er det ikke det? Jeg tror standard er bra. Jeg tror det er bra. Ok. Men utenom det, så har vi... Du må nesten ha Mertesacker. Det har vært stilig. Mertesacker kunne vært noe, det. Kjøp Selina. Ja, det er mye mulig. Kanskje. Jeg vet ikke om han har så bra potensiale. Men jeg har lyst til å signere en norsk igjen. Og det tar vi opp sammen. Det som er så chill med å ha livestreaming av karrieremodus, er at dere kan være med nøyaktig med meg, liksom. Det er det som er greia. Det synes jeg er gøy. Jeg kan ikke velge du og Murdoch streamer. Streamer Murdoch også? Nei. Gjør han det? Nei, det tror jeg ikke noe på. Åh, Murdoch streamer jo. What? Ok. Ja, nei, men da var det en del som streamet i dag, da. Ok. Men det er greit. Hvem er den beste spilleren i tippeligaen? Den beste spilleren i tippeligaen er Mike Jensen. Helt objektivt, så er Mike Jensen den beste. Mike Jensen er en utrolig spiller. Og da skal vi lagre den her som Dortmund. Hvorfor er det sånn svære... Hæ? Hvorfor er det sånn store bokstaver og sånt? What? Det skjønte jeg ikke mye av. Kjøp Ibra. Ibra kan jeg ikke kjøpe i starten. Det er umulig, dessverre. Invitasjon til turnering før sesongen. Ja, det sier vi ja takk til. Kjøp Raf... Ja, jeg har vurdert Rafik, det har jeg. Her har vi et par lag. Barca er i den her. Jeg tror faktisk den her, tross vanskelighetsgraden er lavere, og motstanderen er ikke fullt så bra, og vi får mer penger. Altså, det synes jeg selv. Det er i USA også. Da tar vi den. Liker ikke tape mot Odd er Haugesofien. Nei, den ser jeg, men jeg likte det veldig godt. Ok, da ser vi først på det greiene her. Menyen er annerledes. Den her er annerledes. Trening kan vi starte med en gang. Den her lærte jeg meg på slutten i fjor. Og hvem vil vi trene? Jeg tenker Mår. Jeg tenker Dembele. Og muligens Kjørle for å få den opp i 82. Ja, vi tar Kjørle nå for å få den opp i 82. Så sier vi oss fornøyd med den ratingen på han. Ellers, hvem andre er brukelig her? Kagawa er også greit å trene. Ah, han er på lov forresten, Merino. Jeg vet ikke helt. Vi har, hvor er Pulisic? Er han på vinger? Der, ja. Han hadde visst veldig mye potensiale. Midtstoppere, Sokratis kan han komme opp på. Ok, så dere kan hate meg på starten her nå. Men det jeg starter med er å ta de som er veldig nærme oppgradering. Piszczek, han er en del av squaden. Vi kan ta... nei. Altså, det er waste å ta og trene opp han akkurat nå. Vi tar Sokratis. Sokratis skal ta El Rondo. Vi tar videre Sokratis enda en gang, kanskje. Nei, ok. Kjøp Dybala. Mange har lyst på Dybala. Det blir dyrt, ass. Gjør om Dortmund til fullt norsk. Ok, den er ambisiøst. Veldig ambisiøs. Vi tar Kjørle her. Da tar vi... Mann mot mann. Ja, mann mot mann. Og så tar vi neste. Ikke Royce. Royce har en god vei å gå. Vi har Dembele. Her tar vi mann mot mann. Åh, shit, han blir fort oppgradert. Oi, oi, oi. Vi tar Dembele enda en gang. Dembele skal bli liksom maskinen vår. Da tar vi ikke El Rondo. Jo, vi tar El Rondo. Trond Olsen, ja. Ok. Når har du bursdag? Jeg har bursdag 28. mars 1998, vel merke. Da ble jeg født. Hvem er neste? Skal vi ta... midtstoppere? Vi har ikke så mange midtstoppere, ass.
Men, altså, jo, det er et bunnsolid lag det laget her, altså. Vi har Guerrero, han er en del av fremtidsplanene. Det er også Durm. Men jeg vet ikke hvem jeg prioriterer. Det er litt vanskelig, det greiene her, men vi tar i hvert fall Mår, for jeg vet at Mår er en CR-favoritt. Da tar vi sjanseskapning, sånn. Og så tar vi simulere alt. Nei, ja, simulere alt. Avbryt, og så tar vi simulere alt. Nei, ikke kjøp Martsaker, han er så randulle, altså treig. Vi er der, ja. Der var det mye F-er. Æsj, det gikk dårlig, tror jeg. Men. Det får gå. Da ser vi på kontoret i hvert fall. Har dere noen planer? American Challenge Cup, ok, draktsalg. Det er mye penger, det. Ok, direktøren styrer våre visjoner, ok. Hjemlig suksess. Ja, har dere noen mål, eller? Ja, de bare sier ting. Jeg vil vite hva jeg må gjøre. Vi kommer til å gi deg spesifikke målsettinger. Ok, ja, men gi meg det, da. For en forferdelig sang, den går vi videre fra. Ok, men da har vi det i hvert fall. Grattis med kjøpet av den gode spissen vår. Bye bye, Agdestein. Agdestein, ja, han driblet jo hele laget vårt, så det ble jo interessant. Ok, der har vi den. Siste målsettinger, Bundesliga, vinn ligatittelen og kom til semifinalen i Champions Cup. Det var det jeg spådde, så det blir interessant. Men da ser vi i hvert fall på laget. Og laget her nå, vi bytter formasjon med en gang. Jeg har en formasjon, og den akter jeg å spille med. Det her er min nye formasjon. I fjor var det 4-3-3-4, i år er det 4-1-2-1-2. 4-1-2-1-2 er en formidabel formasjon, rett og slett. Roy skal ut på kanten, Götze der, Dembele skal ned dit, og så må vi ha en ny spiss. Fordi Adrian Ramos er ikke god nok. Og kan han da spille på begge sider? Ja, det kan han, det er strålende. Da benker jeg Dembele per nå, bare for å se det beste mulige laget, liksom. Å, Kagawa, shoutout til Glenn, den er til deg. Men, vi beveger oss videre. Mor kan vi putte på benken. For... Åh, det er litt vanskelig det greiene her. For Rode, han er ikke del av planene mine fremover. Draxler er det mange som vil ha. Hvis det er dårlig kvalitet, så kan du justere på det. Hva synes du om KBK Kristiansund? Vet ikke helt hva jeg synes om det. Jeg har ikke hørt så mye om det. Shit, det er mange spillere her, ass. Har meg tømme stallen litt. Ok, folkens. Jeg vil at dere skal foreslå hvem spillere jeg skal selge. Altså, de på reservene er nå. Jeg kommer til å bytte... Hvor gammel er du? Du er 22. Guerrero er 22. Guerrero er bedre enn Ginter, da. Ok. Jeg har da et par på reservene her nå. Jeg tror nesten jeg tar Durm inn for Guerrero. Eller, jeg vet ikke helt. Ok. Sahin, Ginter, Rode, Merino, Durm, Park Uhong og Subotic. Det er de som er på benken nå. Som, nei, reservene dine er, som ikke kommer på benken engang. Og det er jo, altså det er verdt å nevne, fordi de kommer ikke til å få så mye spiltid. Hvem skal jeg selge? Mange sier selg Rode, selg Ginter, selg Subotic, selg Kagawa. Skal vi det, ja? Kagawa er jo godgutten til Dortmund. Selg Royce! Er du gal, mann? Hva synes du om Brann? Jeg synes Brann er en kanonklubb som har gjort det strålende denne sesongen her. Altså, det er godt å ha et av, kall det, største by i landet klubb, såpass høyt oppe. Det synes jeg bare er bra. Men hvis vi selger spillere nå. Hvis vi tar alder, og så ser på det først. Weidenfeller Piszczek skal være med. Vi vil selge Ramos. Han selger vi, sett på overgangslisten. Vi vil ha Castro. Park Uhong, er du så gammel? Ok, ha det bra. Resten er greie. Sahin er en veldig fin roteringsspiller. Han kan spille både defensiv og offensiv, kan ikke det? Eller CM, ok, greit. Men Subotic merker jeg, du er 78 overall. Nei, han har vært i klubben lenge, det skal sies. Men alle sier at jeg skal selge den, så det er greit. Ok, ellers så ser vi på alder motsatt vei. Og da låner vi noen spillere. Pulisic vil jeg sende på lån, faktisk. Han vil jeg selge på lån i et helt år. Pastlak vil jeg sende på lån i 2 år. Burnic vil jeg selge på lån i 1 helt år. Eller 2. Vi tar den 2 år. Så kan vi se om han har forbedret seg nå. Mor skal jeg beholde. Han blir rotasjonsspiller. Ellers så tar vi og selger han her. For han så ikke så veldig god ut. Så da gjør vi sånn.
Og så ser vi deretter hva vi gjør med resten. Ok. Hvem er Rashika? Jeg må sende den. Eller jeg må sjekke inn. Rash? Det er akkurat som Rash. Rashika. Bare fortsett å kommentere, folkens, så skal jeg finne dem. Er han her god? Da speider vi inn. Hva er potensialet til han her, da? Det er veldig deilig at jeg har dere med meg nå. Fordi da kan dere... Da kan dere være liksom mine... dere er... hva heter det? Hva heter det? Assistentmanageren min. Assistentmanageren. Vi er oppe på 286 å se på. Det er jo helt nydelig. Det er helt nydelig, det. Har du Emre Mår? Det har jeg. Jeg skal ikke selge heller. Ok. Hva vil jeg? Jeg vil hente inn Rossbakk, faktisk. Som en trekeeper. Om vi kan få han for billig penge, så er det greit. Han viser stort potensiale. Og da kan vi bare drille han litt i øvelser og lignende. Så Rossbakk har lyst til å hente inn. Nå, til de litt mer større. Jeg har lyst til å hente inn en mann ved navn Donnarumma til førstekeeper, muligens. Hvis det er mulig. Nei, det var feil Donnarumma, det. Alfredo, det er ikke deg jeg vil ha. Fordi dere var veldig gire på Donnarumma. Da er det to keepere vi har sett på allerede. Hvor er du da? Gianluigi Donnarumma, der har vi en. Står det noe om at han har akkurat kommet til klubben? Ok, vi vet ikke nok om han. Ok, det er greit. Da tar vi rett og slett og Spider, sett på ønskelisten. Coutinho er det mange som vil ha. Men spiss, folkens. Dere må gi meg spissforslag. Spiss nedi i chatten nå. Spiss. Vær så snill. Jeg må spiss. Og så tar vi det derfra. Beirin. Please, han er Jesus. Ja, Beirin. Altså, vi ser på Beirin. Fordi da blir han på en måte starteren, eller han vi satser på. Fordi Piszczek er jo gammel og grå. Da gjør vi sånn. Vi ser på alle de her. Rashford er det mange som vil se. Er ikke Rashford samme alternativ som... Ok, Rashford. Oi, her går det unna! Å, herremann! Nå gikk det unna! King, Rashford, Griezmann, Dybala, Sturridge. Mye Sturridge. Da ser vi på Rashford og Sturridge med en gang i hvert fall. Den chatten her er helt epilepsianfall nå. Herremann! Men, se her nå. Vi vet ikke nok om han. Ok, greit. Det kan hende vi får sånn varsel sånn der. Han har akkurat kommet i klubben og vi vil ikke selge den. Sturridge. Gi meg noen unge talenter, folkens. Unge talenter. Jeg klarer ikke å gi på denne chatten her nå. Kanskje Lukaku? Forestill deg Lukaku og Aubameyang på topp, da. Jeg vil ikke ta de helt stereotypiske. Men Lukaku kommer til å være smeldyr. Ok. Vi slenger inn et bud på han allerede. Hvor mye tør vi å by på Lukaku, da? Skal vi prøve på 30, og så tar vi Ramos ved siden av. Det hadde vært en veldig god deal, for vår del i hvert fall. 30 og Ramos ved siden av, det hadde vært helt sykt. Greia er at jeg har et ung talent i mor, så jeg vil ikke ha noen sånne lavt rate sånn under 70, det vil jeg ikke. Sånn der, i en nacho og sånt, kan være aktuelt til neste sesong, men ikke den her. Embolo, eller... Hvordan er potensialet på Berahino nå? Sturridge, hvor mye går du for? Jeg har lyst til å få inn en PL-spiss, for da får vi litt innflytelse derfra. Har lille ekstra. Ok, han går for rundt 44 mil. Si 25 pluss Ramos, da. Altså, jeg vil ikke ha Lukaku og Sturridge. Det er derfor jeg tilbyr dette. Sivkovic, ja, han har jeg hørt om. Sivkovic er et godt talent, er det ikke det? Jeg tror det. Vi har blitt 346, sier jeg! Jeg synes det her, enn så lenge, er bedre enn Twitch. For det her er liksom, her er alle samlet. Åh, han er på utlån, ja. Ok, greit. Du må kjøpe Aguero. Skal vi se på Aguero? Vi signerte den forrige overgangsvindu. Kan vi signere den igjen? Det hadde vært noe, det. Sergio Kun Aguero. Han går for 61 mil. Det er mye penger. Ok. Jeg har ikke så mye penger igjen. Vi prøver oss på en frekk igjen. Hva kan vi friste med her, da? Skal vi prøve oss med... Weigl er god. Han vil jeg helst ha, for han har mye potensiale. Er han 80? Nei, han er nesten 80. Vi prøver oss med en Durm. Pluss 35. Det er veldig ambisiøse bud, men vi prøver. Det er mange som har lyst på Mané, men husk folkens, de har akkurat kommet ut. Og der var Daniel Simon også, ja. Halla.
Mot søndag, ja. Det er mange som har lyst på han nå. Ok, en spiss. Som har godt potensiale. Hvordan er det med han Korea-duden? Korea fra Atletico. Hva heter han igjen da? Jeg husker ikke hva han heter. Det er Angel, ja. Riktig. En spennende mulighet. Sett på ønskelisten, og så ser vi. Harry Kane er noen som har lyst til å se. Dybala, ikke greit. Da ser vi på Dybala. Det er mange som har lyst på Dybala. Hadde vi ikke han også på Arsenal-karriere da? Nei, vi hadde lagt kassett. Ok. Det her blir mange bud, men ett av de burde gå inn, selv om det er veldig ambisiøst alle sammen, egentlig. Da gjør vi sånn. Velger Ramos ved siden av. Stakkars Ramos blir bare herset med han. Nei, ah! Nå gikk jeg ut. Det er ikke meningen. Skal vi se, 30. Jeg hadde på 35, hadde jeg ikke det? 35 pluss Ramos. Det kan hende det går igjennom, men den er veldig ambisiøs. Husk Sanchez, han der godeste Renato. Han er også nysignert, så han får vi heller ikke med engang. Paco Alcacer, har ikke han også akkurat kommet til Barca? Det blir litt vanskelig. Jeg begynner å bli veldig lei av Lacazette på karrieremodus, så jeg vil prøve noe nytt. Men da har vi i hvert fall noen på ønskelista enn så lenge. Er det noe annet jeg burde vite, sånn generelt sett? Jeg ser at det er sånn 80 ved siden av navnet mitt. Er det grunnet et eller annet greier? Jeg vet ikke hva det er til noe. Eller hva det er for. Men er det sånn hvor flink jeg er, generelt sett? Muriel som ekstra, ja. Tielemans kan også gå, ja. Juniorstab, ja. Her må vi rekruttere. Ansett Spider. Vi skal ha en god Spider. Vi har én Spider så langt. Setter på Spider-nettverk. Og Spider-nettverket, det skal være i Tyskland. Fordi han er en tysk trener, holdt jeg på å si. Tysk trener, sier jeg. Og hva vil vi ha? Vi vil ha alle. Alle. Den er safe. Rashica, 86 potensialet. Det er greit. Hvorfor prøver du deg ikke på Ødegård? Ødegård, ja. Ødegård. Jeg kan prøve meg på han, men hvor høyt potensialet har han egentlig? Har han noe høyt potensialet, Ødegård? Se 500 på. Er du sikker på det? Det er ikke det som står på meg. Er du sikker på det? Ok, da ser vi Ødegård. Magnar eller Martin? Nei, vi tar Martin, mener jeg. Sett på ønskelisten. Han er satt på utgangslisten, ja. Han er det, ja. Ok, men da gjør vi sånn. Vet du hva? Her prøver vi oss på en liten lur igjen. Jeg vet ikke hvor mye de vil ha for den. Men vi tar med opsjon for kjøp. Fremtidig sum. 2,5. Det kan vi paye for Martin. 1 år. Bonus for 5 mål. 20. Der. Jeg tror den kan gå. 2,5 er veldig ambisiøst da. Men vi kan prøve. Ebolo kan bli 95! Tuller du? Å, herregud. Ja, jeg har egentlig lyst på en knakende god venstrebekk også. Ok, kontor, hva skjer her? Ok, assistenten setter oss på Spider-nettverk, og da simulerer vi litt nå. Prøver også å koble til EA Servers igjen. Så ser vi her. Er det 400 likes? Nice, nice. Ok, du kan gi Burki for Donnarumma. Det kan jeg potensielt sett. Men Burki er en god keeper, altså jeg vil ikke bare kaste den vekk. Vi simulerer litt i hvert fall, så ser vi hva som skjer. Jeg kommer ikke til å spille mot Real Madrid. Den skal jeg simulere. I det vi får tilbud tilbake igjen her nå. Ok, vi har to mails. Manchester City og Juventus. Ikke interessert i spilleren. Ikke interessert i spilleren. Ok, da må vi prøve en annen approach. Hvis vi gjør sånn her og gir... Hvem skal vi gi? Kaga. Bender. Hvor er det vi er stacked? Hvor er vi stekket? Altså, jeg gjør det her. Jeg prøver det her. Han er et stort talent. Men, hvis vi kan få Dybala for det, så er det greit. Aguero, gi opp. Aguero er faktisk ikke noe vits. Nei, du kan ikke få lov til å spille Dominic Reimann. Gå vekk. Skal vi se. Her er spillestallen. Shirley spiller. Jeg vet hva, i starten så vil jeg gi spilletid til godeste unge gutta, sånn at de får litt selvtillit. Weigl spiller for Castro, og så tar vi Ramos ut for Mor. Dette er da laget som skal spille mot Real, så ser vi. Nolito. Jeg disliket! Wow! Nainggolan, ja. Det er en klassespiller. Ok, da simulerer vi første kampen her mot Real Madrid. Langsiktig spiss i Nacho, ja. Men han tenker sånn, vi har Mor enn så lenge, så ser vi hvordan han går.
Hvis det går rett vest med han, så selger vi bare, og så kjøper vi enten han godeste Iheanacho eller Rashford. Remy, kjøp Griezmann, ja, Griezmann god. Åh, Mario! Mario Götze! Smelser også! Hva sier vi til det, ja? Shhh! Gå vekk, Real Madrid! Leder komfortabelt. 3-0 mot Real Madrid! Ej, skål da! Hæ? Det her suger ikke. Ah, der skårer vi med Vasquez, men vi vinner 3-1 mot Real Madrid. Det er bra. Det er bra, det er veldig bra. Innenfor det. Piakka er det mange som sier. Ok. Lagledelsen får vurdere for øyeblikket tilbudet deres. Ok, greit. Det er stilig. Vi mener summen er rimelig, men vi har foreløpig ikke bestemt oss for å la dem dra på utlån, og deretter forlate klubben vår. Den er grei. Den respekterer jeg. Liverpool og Everton, begge er ikke interessert. Nei, fordi de er interessert i spillerne, ja. Men de vil ha 70 og 58 mil! Jeg vil helst ha Lukaku, men 70 mil ved siden av er helt bias. Vi presser den opp til 35, så ser vi hva de kommer tilbake med. Æsj, det er mye penger. Men Lukaku er en klassespiss. Sturridge, den er mer realistisk. Hvis vi presser den opp til 30, hva sier dere da? Skal vi se. Kjøp Firmin. Er vi på 500 likes nå? Ja, men det er stilig. Del streamen med venner og kjære, så ser vi hva som skjer med streamen, vet du. Forhåpentligvis blir det bra. Lagledelsen vurderer. Ja, ja, ja. Har vi fått noe annet fornuftig? Nei, jeg har ikke det, vet du. Vi kan ta og trene litt igjen. Skal vi se. Last inn forrige økt. De her får jo ikke noe opp. Vi tar mor her. Da tar vi mor. Han skal vi pushe. Mann mot mann. Hvem tar vi her da? Vi tar en som kan bli skikkelig god, en jeg har skikkelig forhåpninger om. Skal vi trene Götze til å bli en bias igjen? Ja, vi gjør det. Götze skal bli bias. Sånn, vet du. Simulere øvelse. Hva er det da? Avbryt. Hva skal han med El Rondo? Han skal ikke en dritt med El Rondo. Vi tar den her, og så går vi på foreslått. Mann mot mann. Vi tar mann mot mann. Sånn, ja. Rafik Seknini og Gull... Hvorfor vil alle ha Gullbrandsen? Er han mye potensial, eller hva er greia? Gibbs er en klassespiller. Det er han, så absolutt. Mor går oppover, resten står stille. Men, potensialet ligger der. Skal vi se her nå. Inter er neste motstander. Real Madrid er helt nederst, faktisk. Skal vi se her nå. Bud på Sven Bender. Den kan bli interessant. Ah, Villarreal. Den er rar. Se, han er 27 år. Han har vært lojal til klubben. Får vi presset den opp til 30? Nei, jeg er villig til å la han gå. Det er veldig dyrt igjen, da. Men får vi gjort det, så selger vi. Så, ja. Den er også bra. Mor er sliten. Da gir vi han der gulleroten Ramos sjanse. Kagawa går inn for Götze. Schürrle er i dårlig form. Derfor holder vi han fremdeles på benken. Og så kan vi flytte Ginter inn på høyre bekken. Sånn, ja. Supert. Skal vi se her nå. Chamberlain kan være innenfor. Vet ikke hva potensialet hans ligger på nå. Det går vel bare nedover og nedover og nedover for hvert FIFA. Men jeg har fremdeles troa på den da. Vi tar og simulerer kampen mot Inter. Ser hva som skjer. Og ellers så vet jeg ikke helt. Skal vi se her nå. Ranocchia blir skadet med en gang. Der skårer Real Madrid mot Galaxy. Det er Royce også skårer. Supert. Vi holder oss med 1-1. 1-1 var ikke det jeg ville si. 1-0. Jeg så bare 1-1 i det jeg skulle si det. Så det. Er det noe annet morsomt som skjer i den kampen her da? Det virker veldig tamt. Ingen bytter eller noe. Ikke noe gul kort, ikke noe røde kort, ikke noe skader. Nei, men det blir nok 1-1 da. Ja, det er greit. Hadde vært verre med tap. Høyre benken, ja, det var ikke meningen. Kjøp Firmino, det er mange som har lyst på han nå, ja. Kontor, skal vi se her nå. Er det noen gode nyheter? Jeg vil ha noen gode nyheter. Ei. Sånn. Skal vi se her nå. Siste Spider-rapporten om Martin Ødegaard. Den er ikke så viktig. Vi har Bellerin, vi har andre. Avgjørelse. Yes! Da har vi Martin Ødegaard. Martin Ødegaard blir vår første signering. Velkommen til klubben, Martin. Overgangssummen på potensielt sett 2.500.000. Han er 70 overall. 17 år. Her kan vi trene mye. Yes! Da setter vi i gang. Forhåpentligvis vil han komme til klubben da. Etterpå, men det tror jeg. Altså, vi er Dortmund, så det går fint. Vi er ikke interessert i spillet her, nå pengebeløpet er ikke greit. Da er Dybala ute av verden.
Liverpool står på sitt. Jeg må prøve å pushe opp den til Sturridge enda litt mer. Grimaldo har 90 potensiale. Hæ? Har han så mye? 3-5 pluss Ramos, sånn. Kanskje du kan prøve deg på Fredrik Mitsjø? Ja, men i starten også vil jeg få inn en skikkelig stjernespiller. Bare sånn å starte kicker av. Ok, hvordan er proff? Og er profit og sånt? Ja, det er stilig. Da må vi se på overgangene her nå. Og så ser vi på godhuset, min ønskeliste. Ok, Donnarumma er på 7 mil. Hvis vi prøver å bytte han med den overgangen, så er det virkelig gjennomførbar. Oi. Ok, hvor er keeperne? De visker da en keeper tilbake igjen. Weidenfeller. Oh. Vi prøver oss på en cheeky igjen. Weidenfeller mot Donnarumma. Det er helt ulogisk, men FIFA kan være ulogisk til de der. Hector Bellerin går for 13. Han må sikkert gå for mye mer. Ok, hvis vi prøver oss på et rolig bud på 15 mil. Eller 14. 14 sier vi. Hulk gratis. Er Hulk på spillet? Altså, det må jeg sjekke med en gang. Hva er overallen hans da? Jeg må sjekke på det. Oh yeah! Pacen hans da! Å, herre mann! Marcus Rashford går for 8 mil. Altså, jeg kan fint ta en Rashford til 10 mil i stedet for en Lukaku. For da kan vi bare trene. Og så satser vi på han, liksom. Korea går for litt. Han har 79 overall. Ikke helt innenfor, ass. Hvorfor er det så mange som vil ha Walcott nå? Hva skjedde? Ok, men da gjør vi sånn her. Og så tar vi rett og slett og ser på godeste søk på spillere. Så ser vi Hulk. Kan jeg nullstille alt? Sånn, ja. Er Hulk i det hele tatt på karrieremodus? Er han? Er han i PSV? What? Han er 86 overall. Hvorfor plukket jeg ikke opp han med en gang, da? Ah, man. Er det noen andre? Er det Ramirez, for eksempel? Er de på spillet? Ja, det er fett, altså. Jeg visste ikke at Hulk var her i det hele tatt, jeg. Ramirez. Nei, han er ikke her. Ok. Bale er alt for dyr. Da må vi vinne CL og diverse ting først. Men da tar vi i hvert fall og simulerer et par dager. Nå kan vi snart ha trening igjen. Tilbudet var for lavt. 70 mil. Det er så mye penger, det. Jeg makser budet mitt til 45 mil. Det er det siste jeg kan tilby. Og så kan jeg ikke noe mer. Pelé, ja. Graziano. Det er mange gode spillere som egentlig ikke er signert av noen. Men de blir sikkert kjøpt opp relativt fort, ass. Sånn som at Hulk her i PSV, det er en helt sjuk signering. Graziano, skal vi se her nå. Oi. Hvor er han, da? Carpi. Ja, altså, han har finnet seg en ny klubb nå, vet du. Alle har det. Hvis du hadde kjøpt Hulk med en gang, hadde du fått han gratis. Ja, det er det. Og det irriterer meg. Det irriterer meg veldig. Men jeg tenkte ikke på det. Skal jeg ærlig innrømme. Skal vi se her nå. Landslagsledelse. Vi skal ikke ha noen landslagsklubb. Vi har mottatt... Oi, overgangstilbud. Fra Köln, ja. De har jo Hector i den posisjonen. Jeg skjønner ikke hva de skal, men. Kanskje jeg har solgt den. Jeg skal ha 4-5 for den. Ronaldo er gratis, ja. Ja. Oi. Oi! Saftig bud fra Chelsea. Vi skal makse alt vi har å makse. Altså, han har ikke vært 50 mil, men inflasjonen i dagens markeds tilsier noe helt annet. Så det. Ja. Vi går videre, og så ser vi hva som skjer. Trykker på gå videre, så har vi LA Galaxy den siste kampen i gruppespillet. Marcus Rashford, han er god spiller, han. God spiller, han. Absolutt. Siste spillerapport på Rosbach. Hvor mye går han for, egentlig? Han er 67 overall. Venter litt med å kjøpe han. Kan potensielt sett låne. Ok, vi har gitt et tilbud på Donnarumma, har vi ikke? Jo, det har vi. Det har vi så absolutt. Tilbudet på Hector Bellerin var for lavt. 23 mil. Altså, det er... Hva er potensialet på Bellerin? Har dere peiling på det? Gjerne kommenter i chatten potensial på Bellerin i de 450 seere! Det er så mye folk! Herre, mann, jeg elsker det. Jeg elsker det høyere enn alt. Hva er potensialet på Bellerin? Jeg har veldig lyst på Bellerin, det har jeg. Da ser vi 750. Du er en legende. Du er en legende, Lars Sundberg. Du er en legende. 88, 91, 89. Det er høyt 80, altså. Milan, dessverre kan vi ikke gå videre med avtalen, fordi vi ikke er interessert i spilleren du har inkludert, og pengebeløpet er ikke greit nok. Den er grei.
Da prøver vi på en annen variant. Og de vil sikkert ha penger bare. Jeg gir de penger. Nei, jeg vil ikke gi de penger. Jeg vil gi de en spiller jeg egentlig ikke har bruk for. Hva med Ginter? Hvor er Ginter? Ginter, my man. Var det Ginter? Der var Ginter, ja. Vi gir de Ginter. 89, 89, det er mye, ass. Gray, han har ikke, han er han ung? 31 mil. Nei, dere må fremdeles smelle den opp litt mer, ass. For Sokratis er liksom den beste midstopperen min. Jeg godtar 37. Det var lite igjen, de har sikkert godtatt det. Nei, jeg vil ikke miste han. Han er drittreig. Folkens, folkens, dere må hjelpe meg. Ja eller nei? Ja eller nei? Skal vi pushe den opp til 29? Eller skal vi si ja til 27? Gjerne hjelp meg. Nå venter jeg i tålmodighet på deres kommentarer. Ja, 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 ja. Alle vil ha den vekk. Den er grei. Ha det bra, Sven Bender. Du har vært en loyal servant. Men nå er på tide at vi skilles. Og vi skal kjøpe en annen spiller for 27 millioner. Konge. Jeg sier meg godt fornøyd med 27, ja. Milan sitt tilbud, det var for lavt, ja. Chelsea. Ombud, tilbud var for lavt. 58 for han er ikke bra nok, ass. Takk for at du sier sånne ting. James Rodriguez, ja. Men det er dyre spillere igjen, folkens. Det er veldig dyre spillere. Ramos tar vi ut for Mår igjen. Götze kommer inn igjen. Dembele får hvile. Og så tar vi Piszczek inn igjen i starteleveren. Så der har vi så å si starteleveren vår. Men vi må ha en ny spiss, altså. Vi må ha en ny spiss. Det er veldig viktig. Men vi ser på alternativer. Hvis jeg får en Rashford, så satser jeg på han. Da utvikler jeg han, liksom. Fordi han har vel så å si samme overall som Ramos. Så da tar vi rett og slett og simulerer den her og ser hva som skjer. Ja, men jeg kan ikke kjøpe meg ned, folkens. Det er mange som sier kjøp meg ned, kjøp meg ned, kjøp meg ned. 1. Han spiller i posisjoner der jeg har mange. Jeg har veldig mange kanter. Og 2. Han er nylig overført, så det vil si at jeg ikke kan kjøpe den. I det vi slipper inn et ball mot LA Galaxy. Hva er gærent, folkens? Ikke noen flere mål nå. Det skal ikke skje. Hva med Ibra? Ibra også akkurat gått over. Det går dessverre ikke an. Pogba, ja. Pjakka, er det mange som sier. Her er Aubameyang på slutten. Strålende 3-1 mot LA Galaxy. Samme siffre som mot Real Madrid. 448 som ser på. Det er så mange, det. Vi tar rett og slett og trener litt mer. Er det noe jeg har glemt som en ny future her nå, liksom? Eller er det sånn at man må selge draktene sine selv, eller hva er greia? Må man bare prestere bra? Der går Mår opp, ja. Han har i 65. Har nå et sølvkort, hvis vi tenker på futt. Mange som sier Fekir, men han er kant, han er ikke spiss lenger. Musa er rask, men han er nylig overgang, nylig gått over. Hvis jeg går inn her nå. Hva er det her? Ok. Åja! Stilig, så du må gjøre ting som står her. Ok, ta opp en spiller fra juniorlaget i Asdalen samme sesong som de blir rekruttert, og bruk dem i 10 kamper! Her? Ok, og så må vi også utvikle en med minst 10 totalpoeng. Bruk den 5 kamper enten for å starte eller som innbytter. Oi, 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 det er stilig, ass. Ok, tjent ca. 120.000 på Draxdal på en sesong. Så hvis jeg kjøper en god spiller, så kommer det med Drax. Det er fett, ass. Ok. Få en 170 i medieinntekter, prispenger i løpet av sesongen. I løpet av 3 sesonger, ja. Ok, ok. Økonomi. Øk klubbens verdi med 20%. Det er greit. Har jeg økt den så mye allerede? Oi, oi, oi. Og så her er det bare hjemlig suksess og kontinentalt suksess. Ok, det er dritfett. Det visste jeg ikke. Jeg har ikke sett nærmere på det, men det der er faktisk sykt kult. Det er dritkult. Det er det der. Kom nettopp, hva skjer? Vi har en karrieremodus. Vi får penger. 3 mil. Det kommer godt med. Det er Ødegård, så å si det. Marcelo, ja. Han begynner å bli gammel, da. Du er så god. Takk for det, takk for det, takk for det. Bud på Neven Su... Folkens! Hva sier vi til det? Hva sier vi til Rashford i 10 mil? Si... pannekake i kommentarfeltet om dere har lyst til å se Rashford komme inn for 10 mil. Hallo! Rashford for så lite! Lett! Lett! Og så tar vi 5 år. Og så tar vi...
rotasjonsspiller, for da får den opp fra, fra United. Pannekake, pannekake, pannekake. Oi, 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 har vi mye pannekaker. Det er mange som har, altså, de som ikke sier pannekake, de er Liverpool-supportere. Regner jeg med. Eller i City, hvis de er Iheanacho-fans. Det vil si at Lukaku lar vi gå. Mange vil si Rashford. Og jeg kjører på med det dere ønsker. Torino vil ha godeste Neven Subotic. De vil underkutte prisen hans. Kommer ikke på tale meg som manager. Kommer ikke på tale. Det er mange som kompeterer vaffel. Ok. Kjøp. 3-7. Ja, det godtar vi. Det godtar vi. Jeg er LFC... Oi, du er... Oi, du er hei på Liverpool, men du sa pannekake. Nei, men det er stilig. Ok, men det er bra. Folk vil ha Rashford. Tenk, folkens. Når Rashford går over potensielt sett til Dortmund, så har han ingen assosiasjoner med United whatsoever. Da er det en Dortmund-spiller. Ben Arfa. Ok. Det er litt ulike ting her. Skal vi se her nå. Tilbudet var for lavt. Arsenal. De er stive på den prisen der, ass. 20, da. Jeg har veldig lyst til å få en Bayer inn. Det har jeg. Veldig lyst. Men jeg vil tenke litt på andre ligaer også. Hva med Serie A, for eksempel? Eller Calasio? Og United skal kjøpe Lukaku nå, ja. Og Bayern, ja. Hvis han går til Bayern. Æsj. Liker du ikke Arsenal lenger? Jo, selvfølgelig. Men jeg vil ha en litt nøytral karrieremodus. Nei, da har jeg bare kødda å kjøpe den. Det er deilig. Ok, men hvis jeg tenker på andre ligaer. En... Oi! Oi! Hva var det for noe? Her var det en pjakka som dere anbefalt meg. Hva er overholden din? Åh, shit! Han har mye potensiale. Ok, pjakka. Hva antar vi her? Baldik... Ok. Dahoud kan være god. Hva er potensialet av hans? Banega har akkurat gått over til Inter, så det går ikke. Varane kan være mulighet. Men jeg har liksom lyst til å ha en svær signering. En typ James Rodriguez-ish, men jeg trenger jo ikke James Rodriguez i og med at jeg har en spiller i posisjonen hans. Rudiger, ja. Den er fin. Takk for forslag. Hva er potensialet hans da? Det burde være ganske bra det også. Sett på ønskelisten. Rudiger er bra. Er det noen andre midtstoppere som jeg potensielt sett kan brygge frem? Alexandro? Ok, da ser vi på Alexandro. Han har jo vært i klubben en sesong nå, så det burde være mulig. 84. Han er dyr, ass! Det er mye penger for en venstrebekk. Vi prøver å underkutte det med 20. Det er veldig vanskelig, men vi prøver. Gimenez! Genial! Shouta til den som sa det, men jeg så ikke navnet ditt. Det gikk veldig fort. Gimenez er en knallbra signering, potensielt sett. Hvor er du? Jose Maria Gimenez. Hva er overholden din nå, da? Ok, Gimenez er en klassesignering hvis vi potensielt sett får tak i den. Da gjør vi sånn. Det blir på en måte vår nye Bender. Har Bender stikket egentlig? Nei, han har ikke stikket helt enda. De får han pluss... Hva hvis vi gjør... Nei, vi godtok Subotic. Nei, vi har ikke godtatt noe med Subotic. Det vil si at vi kan bruke han i forhandlinger. Ok, Manolas, ja! Manolas! Hvor gammel er han nå? Han begynner å bli litt gammel, gjør det ikke det? Men Manolas og Sokrates. Gresk kombinasjon. Manolas. Ok, da gjør vi sånn. Og så ser vi på potensialet her. 20. Schmelzer blir han, er klubblegende. Han bare må være der. Det er ikke sånn at jeg skal bygge laget mitt rundt den, men han bare blir der. Det er Paslak pluss 10 da. Det sier jeg bare godt fornøyd med. Ta eller Varane funker også. Så det. Ok. Douglas Costa kan være mulig. Men den er litt ambisiøs per dags dato. Da er vi inne i... Er det kvartfinale? Eller hva er greia? Jeg vet ikke helt hva det her er. Men det er i hvert fall knockout stages i den amerikanske cupen.
Vi kommer til å se på chatten mens dette går. Ta bra potensialet, det vet jeg. Mertesaker, Dybala, Umtiti. Bartra skårer. Veldig bra, Bartra. Jeg er glad i deg. Ruben Neves kan være en god en. Romero skårer. What? Samuel Adegbarno, han er sett live. Jeg så han i Stavanger når jeg spilte mot Arsenal. Fikk grisebank. Götze skårer. Strålende! Skal vi se her nå. Vi vinner den kampen. Vet ikke om det var finalen eller semifinalen eller hva det var, ja. Men penger får vi i hvert fall for det. Og det er gøy. Ok. Åh, ja, det er finalen mot Sevilla snart, ja. Ok, men da ser vi på kontoret her nå. Husk, folkens, abonner for å se mer hvis dere ikke har sett på kanalen før. Hei, hei, hvis du er ny. Hei, mitt navn er Nulle, ditt navn er Legende. Klikk subscribe, så blir du enda mer legendarisk. Pressekonferanse kan vi ta del i. I og med at vi måtte være så så mye med i media og sånt. Vi kommer til å motivere gutta framfor den her. Sokratis 34. Der var Bender solgt. Vi var bare 22 mil, det er så piss. Pengepremie. Oi, 4 mil, det er bra. Ok, Kaka, vi har en ny sjanse. Greit, men Götze er ganske godt i... Ganske godt plassert i den startoppstillingen. Vi gjør i hvert fall sånn per dags dato, sånn at du blir litt mer fornøyd. Bale blir for dyrt, folkens. Beklager. Yes. Men, folkens, da tar vi rett og slett, og vi kan ikke trene nå, nei. Da går vi litt videre. Verdien av Borussia Dortmund øker, så dere det? Det sto det. Subotic, de tar 7 mil. Da lar vi den stå til vi får respons fra de andre. Skal vi se her nå. Ok, tilbud lavt. La avslått. Hva kan jeg si? Velkommen til klubben, Marcus Rashford. Velkommen! Vi har vår nye starlet, Marcus Rashford, er nå i klubben. Kan vi få en hype i chatten? Det får vi håpe på. Det får vi virkelig håpe på. Da er han der i hvert fall. Velkommen skal du være. Da har vi også solgt Park Juho. Ha det bra. Alexandro er alt for verdifull. Det er helt greit. Gimenez, de er ikke interessert i spilleren. Da tar vi en annen spiller. Vi tar. Hvem tar vi? Litt i tvil. Dorn, kanskje. Ginter tar vi. 10 mil. Sånn det. Hype! Det er hype! Hype! Ny spiller på vei. Strålende saker. Og da ser vi rett og slett... Altså, han kommer til å selge drakter også. Det er bare supert. Da gjør vi sånn her. Og så, folkens, jeg må bare ta meg en liten toalettpause. Så i mellomtiden, så beklager jeg. Men da tar vi rett og slett... og tar en liten reklamepause. Jeg kommer snart tilbake igjen. Jeg skal bare ta blant annet to sek. Og fylle litt vann i den her også. Så, jeg er tilbake straks. Oi. Stay with me. Det blir mye mer moro om få sekunder. Ja, boys, back! Ok, greit. Da har jeg fått meg litt vann. Jeg har veldig, veldig, hva kan man si, kjørt hals. Beirin! Mate! De godtok 20. 20 for Beirin er røvekjøp. Han er av skyet potensialet. Da har vi 20. Du blir... Er det rotasjon i Arsenal? Skal vi si rotasjon her også? Bare sånn for å ikke si noe.
Pisset du nå? Hvor liten blære har du? Nei, jeg pisset ikke. Jeg dreit i det. Hahaha. Men jeg tok og hentet vann. Nei, du er hotter av du litt. Takk! Skal vi se her nå. Ellers er det noe annet. Roma. Nei, de er ikke interessert i spilleren. Men da venter vi på G-minister-responsen. Og så tar vi rett og slett og simulerer kampen mellom Sevilla og Dortmund. Forresten, folkens, hvordan funket den reklamebørsa? Funket det, liksom? Jeg håper det funket, hvis ikke så dreit jeg meg litt. Beklager hvis det ikke funket. Skal vi se her nå. Her var det ikke mye ting som skjedde. Kom an da! Blir det 0-0, da blir det straffekonk og sånt da. Æsj. Laporte. Straffespark! Min pip er diger, takk. Har du blitt mobbet? Nei! Jeg skal bare ta en liten kjapp brief med dere angående det der. Altså, jeg er ikke en YouTuber som startet fordi jeg ble mobba og sånt. Jeg startet fordi jeg har en stor passion for redigering i seg selv og formidling via denne plattformen. Det er, YouTube er en fantastisk plattform. Nei, det funket ikke, det funket ikke. Oi, det funket ikke. Ok, det funket ikke, nei. Den er grei. Ok, Oscar, hva skjedde? Jeg vil vite hva som skjedde når jeg trykket på den, for jeg har aldri gjort det her før. Men da går vi videre i hvert fall. Ok, da kan vi i hvert fall trene de gutta her igjen. Start trening. Nei! Jeg vil ikke! Må jeg gjøre det greiene her nå? Jeg trykket feil. Får vi satse på at vi får til noe bra da? Det her har jeg ikke gjort det greiene her før. Det her er pisse vanskelig jo. Nei, tulla, det ble dritlett. Skal vi se her nå. Strålende. Bang! Kom her da, kom her da. Aaaaaah! Get rekt! Og så bare O, og så bare O. Og så bare OI! Nei, da ble vi... Det gikk ikke så bra. Fjong! Oi. Det er ikke greit! Du gikk inn i mitt område. Det er ikke greit, faktisk. Dette minner meg litt om Journey. Men den her var vanskelig, ass. Det er en grunn til at det står vanskelig. Æsj! Det er en grunn til at det står vanskelig der. Fjong! Det er jo umulig nå, jo! Oi, tulla! Ok, roulette er super effektiv på denne øvelsen her, da vet vi det. Venter vi litt. Ok, C. Det er greit. Se resultater. Sånn, ja. Supert! Da kan vi ta og simulere resten. Altså, det er helt greit, det er helt greit. Varane har 91 i potensialet. Oi. Enten Varane, Gimenez eller Laporte. Mor går jo opp som bare det, jo. Skal vi se her nå. Kontor, er det noe gøy som har skjedd her? Din prestasjon i American Cup. Ok. Ok, så vi fikk mer eksponering ved å komme langt i cupen. Det er nice. Vi beveger oss videre i simuleringen i hvert fall. Men, ok. Foretrekker dere å ha livestreams med karrieremodusen? Eller foretrekker dere videoer? Altså, jeg vil gjerne ha en laidback-serie med FIFA. Fordi dere digger FIFA, og derfor tenker jeg å ha karrieremodus som streaming, fordi ikke bare én at det er chill for meg, men det er chill for dere også, for da kan dere være assistentmanagerne mine, liksom, hjelpe meg underveis. Så det er hovedsakelig grunnen. Så her har vi Spider-rapporter. Vi tar og ser på Rudiger sin først, hvor overall hans er 77. Han er 23 år. Han er nettopp kommet til klubben, ja. Ok, greit. Livestream, video, direkte. Stream. De fleste sier stream. Noen sier video. Jeg kan ta en video innimellom. Med livestream, video. Åh, det var litt splittet meninger her. Men jeg kommer til å livestream en god del. Det gjør jeg. Åh. Han er en spennende mulighet, det skal være sikkert visst. Men han er ikke kommet til klubben, så derfor kan vi ikke ha han. Pjaka 92 på den siden, å herre mann. Nei, nå var det mye stream her. Da streamer vi. Gonzalo Castro overgangstilbud. Watford? Herre mann, hvor mye penger de PR-klubben har. Det er helt skummelt. 35, så har vi en deal.
Dere får ikke han når jeg er ferdig. Nei, vekk med dere. Ja, jeg skal begynne å si ifra. Det her ble veldig spontant. Nei, hvorfor gjør det? Ja, samme. Men det her ble veldig spontant i og med at jeg ikke har lastet opp i dag. Ok, vi er ikke interessert i spilleren. Ok, da gjør vi rett og slett sånn her. Fjerner han. Og går rett på the business. Som er å sanke inn av spilleren her. Sånn. Hvis vi får Beirin og Gimenez, så har vi veldig mange bra oppgraderinger defensivt. Og vi har også da Rashford nå. Vi har penger til å signere toppspillere i januar, sånn at de kommer inn til klubben i neste sesong også. Ok, du vil ha større rolle. Den er grei. Det er helt fair. Jeg hadde rotasjonsspiller. Da gir jeg en viktig spiller. 5, og så tar vi 90-90. Sånn. Der har vi den. Hvor gammel er du, Randulle? Jeg er 18 år. Hvis du vil ha en Q&A, så er det bare fyrløs. Jeg svarer på det aller meste som kommer opp på skjermen. Hva har du gått glipp av? Du har gått glipp av et par signeringer. En signering er Rashford, en annen er Ødegaard på lån, der vi eventuelt kan kjøpe han etter lånet er ferdig, til 2-5. Videre så har vi forhandlinger med Beirin gående, og vi prøver også å hanke inn Gimenez. Så det er det som har skjedd til alle dere nye. Ellers så tar vi og fortsetter simuleringen. Og kjøre på. Og der har vi en... Ok, han her har donert masse penger til meg før. Vi har en shoutout til Anne-Berit på streamen min. Anne-Berit, you know who you are. Shoutout to you. Shoutout til Anne-Berit, folkens. Bare shoutout til Anne-Berit. Shoutout til deg. Vi har da 32 millioner... Watford! Hvordan? Ok. Jeg vet ikke, hva gjør vi med det her, folkens? Hva gjør vi med det her? Det er mye penger, ass. Det er mye penger. Men Castro kan være viktig. Hva sier dere? Sier dere ja eller nei? Ja eller nei? Ja eller nei? Ja eller nei til Gonzalo Castro? Jeg vet ikke hvor lenge streamen varer, ass. Men dere må si ja eller nei. Ja eller nei? Alle sier ja. Da må vi hente inn en god spiller igjen, ass. Ok. Takk, Hanni. Den var etterlengtet. Det var ikke noe problem, Øyvind. Klasse. Skal vi ta godta tilbud? Ja, vi godtar det. Har vi ikke bursdagen med noen? Gratulerer med deg på etterskudd. Skal vi se her nå. Vi godtar. Alle godtar. Ok. Det her er deres avgjørelse. Castro, ha det bra. Nå kvitter vi oss med mange spillere her. Både Bender og Castro er ganske etablert i det laget her, ass. Men da må vi få inn... 43 mil! 35. Og så ser vi på Laporte nå. Og så må vi få inn en ny CDM til å erstatte han godeste Castro. Skal vi se her nå. Hva var det jeg tenkte på? Jeg husker ikke hva jeg tenkte på. Skal vi se her nå. Jeg husker ikke hva jeg tenkte på. Du er så lettest, ass. Takk, Oskar! Du er lettest, du også. Jeg banner ikke, jo. What? Øy, jeg så en kommentar her nå. Ok. Hei, Randulle. Jeg møtte deg i Stavanger, Viking og Arsdal. Må bare si at du må klippe håret ditt. Du ser jo ikke ut. Du får et midtskille som hadde vært bannlyst i Nordkorea. Skaff deg en player-klipp! Jeg dør! Ja, men til mitt forsvar så jeg helt forferdelig ut på den Stavanger-bloggen. Jeg vet ikke hvordan det er til mitt forsvar engang. Men ja, jeg vet. Den var ikke bra på den kampen her. Du må klippe det. Klasse. Ja, det var det vi skulle. Ja, vi skulle se på Laporte. Laporte. Har du ofte drikkepauser når du lager videoer? Nei, faktisk ikke. Men når jeg streamer, så snakker jeg et kjør vanligvis enda mer enn det jeg vanligvis gjør. Så da blir det mye drikkepauser, for å si det sånn. Tjuefem er greit. Hvorfor får jeg akkurat dårlig på karrieremodus? 1. Fordi jeg har sett de live her i Skien, faktisk. De kommer og spiller mot Odd. For en kamp. Vi leder 3-0.
Så jeg ganske bløt for dem på den måten. Jeg bløt for dem på grunn av talentutviklingen, på grunn av Royce og Götze, på grunn av at de har kommet seg oppover såpass bra, og fordi jeg var en fanboy av Klopp. Jeg er fremdeles veldig stor fan av han, men jeg ikke sånn fanboy nå lenger, ettersom at han i Liverpool. Ikke klipp, da har jeg aldri tenkt på å klippe håret. Altså, jeg kan stusse det til tider, men ja. Ja, det er god styr på det, Eivind, det er god styr på det. Oi, oi, oi. Det er klasse. Det er god kok. Vi liker det, Øyvind. Hæ? Skal vi se. Matuidi er en god erstatter. Ja, det er han. Matuidi. Skal vi se. Matuidi. En fransk... Altså, Matuidi kan være en veldig god erstatter også, for den ligger såpass dypt i den 4-1-2-1-2-formasjonen. Ok, 35. Jeg er villig til å gi ganske mye for den. Jeg kan gi 30. Fordi han har potensiale... Eller, det tar en god stund før han går nedover, i hvert fall. Ellers så er det ikke så mange som overgår den i overall. Nyan Golan. Vi må sjekke han nå. Håret ditt er så stygt at Kay Sizet. Har det blitt roaster han dullet sitt hårstream? Hei, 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 hei. Nå roer vi ned. Neida. Altså, det er ganske langt. Det skal jeg lide med. Men jeg liker det. Jeg vil heller ha Nyan Golan i stedet for... Nei, kanskje ikke. Han er bare ett år yngre. Det visste jeg ikke. Jeg trodde du var mye, mye, mye yngre. Sånn 24-ish. Ok. Prøv da på Fabian Benko. Ok. Hva med Benko? Er det spiss? Benko, Fabian... Zoom, oi! Hvem er dette? Har han mye potensiale? Sett den på en... Beklager. Satt den på ønskelista i hvert fall. Like året. Ja, men takk. Nå er det noen som støtter meg igjen. Og noen som presiserer datoen som Mission Martin kommer ut på, 11.11. Det er bursdagen. Forhåpentligvis blir det en bra bursdag for dere. Så tar vi stopper, og så tar vi spillet litt treninger. Hopp! Ny signering. Vi har Borussia Dortmund, Arsenal, forhandlinger fullført mellom Hector Bellerin-overgangen. Vi har 20 mil. Overbudt for denne karen. Og ja, absolutt innenfor, absolutt innenfor. Velkommen til klubben, Bellerin. Håper du får et veldig godt opphold. Da har vi Bellerin og Rashford som de store signeringene så langt. Forhåpentligvis skal vi få til noe annet også. Samtale med... Gimenez. Æsj. Æsj hvis han går dit. Ok. Dahoud, hva er potensialet ditt? Du er 79. Har du bra potensiale? Det kan være en god signering. Fordi da rapper vi både en stor konkurrent... sin god spiller, og ikke bare det, vi får også en veldig god erstatter, som kan bli veldig god, hvis vi trener den. Martin Samuelsen, ja det kan hende, men nå har vi Martin Ødegaard da, for det første. Bud avslått. PSG! Ok, folkens, dilemma, skal vi prøve å få tak i Nyan Golan, eller tar vi Blaise Matuidi? For det er Blaise Matuidi, vi ga 20 for... Nyan Golan, og så gir vi 30 for Matuidi. Matuidi er 2 overall høyere, med 1 år eldre også. Men jeg tror det her er bedre. Ja eller nei? Ja til Blaise Matuidi, eller nei til Blaise Matuidi? Det spørs. Best du. Takk. Matuidi. Håret ditt passer veldig bra med caps. Jo, takk for det. Ja, det er litt sånn. Ok, håret ditt er så begredelig at Bobby Charlton lo. Hvis noen ikke synes håret ditt er legendarisk, har du problemer. Nå, det er noen som støtter meg, vet du. Nå, takk. Skal vi se her nå. Ja. Alle sier ja, så å si. Det er noen nei her og der. Men sånn får det være. Ok, det her kan bli en veldig god signering. 20, og så tar vi avgjørende. Det blir en av de best betalte i klubben, men det kan fint betale, altså. Matuidi er en god spiller. Altså, jeg liker at vi har en sånn karriere som er ganske realistisk, at vi selger noen spillere, må få inn erstattere, og ikke bare det, vi utvikler egne talenter, og vi kjøper ikke kun unge. Altså, det er karrieremoder som du kan bare kjøpe spesifikke spillere, bare pumper de opp og kjører på, men den her liker jeg å ha realistisk. Jeg lager sånn, før jeg drikker hver gang, jeg skjønner ikke hva som er greia. Skal vi se. Ingen kommer opp, men Dembele begynner å få litt. Ok, da begynner snart ligaen nå. Vi er i juli. Begynner vel i august en gang.
Watford signerer Gonzalo Castro for 32 mil. Interessant overgang. Jeg så ikke det komme før den kampen, nei, før jeg begynte. Men sånn er nå det. Vi har toårig låneavtale til Carlisle. Det er helt greit. Kos deg. Fredrik Nordkveld, ja, det hadde vært noe. Bud avflott. Ok, han får verdifull. Fair enough. Hvis vi får inn Matuidi, så har vi ikke behov for den. For da har vi Weigl allerede. Og Weigl kan vi bruke selv. Først Pulisic til Nottingham Forest. Spiller i Championship med Bentner. Veldig bra. Og ikke bare det. Blaise Matuidi. Velkommen. Blaise Matuidi. Altså, for en signering. For en signering. Altså, godta. Blaise Matuidi. Signerer han for så å si det samme som Castro gikk for. Åh, det er en fantastisk signering faktisk. Det er veldig bra. Ok, da må vi se litt på laget her nå. Vi må se litt på laget før vi går videre. Weigl blir da backup for ingen andre enn godeste Matuidi. Nå har vi Beirin her også. Da tar vi Beirin inn som viktig. Han, jeg ga han viktig, gjør jeg ikke det? Deilig at jeg ga rotasjon til Rashford. Det er bra, den er viktig. Da har vi Piszczek her. Piszczek er garantert på benken. Planen er da å ha Weigl som erstatter, eller som innbytter, for da... Oi, hva gjør vi her nå? For da Matuidi. Den benken her er liten, ass. Vi vil ha han godeste Ramos vekk. Ok, Ramos og Subotic, det er de som garantert drar. Sain kan være en god erstatter, bare sånn sitter på benken og chiller. Rode, nei, vi har for mange. Rode eller Sain må vekke. Hvem skal vekke? Rode eller Sain? Rode er da 25. Sain er 27. Jeg foretrekker Rode, for han er tysker også. Jeg liker å ha det litt sånn. Da har vi da Ødegård her også. Jeg glemmer bort han, ja. Ok. Så det her, de to nederste, det er de vi skal selge. Dere vil at jeg skal selge Rode eller Sain? Sain, Rode ut. Den er splittet, den. Rode ut. Sain, selg. Sain, Rode. Ah, den er vanskelig. Ja, ok, greit. Men vi ser det litt an. Men i hvert fall, Subotic og Ramos skal vekk. De vil vi ikke ha. Beklager. Vi har Rode, Sain. Usikre hvem vi beholder der. Ginter og Durm er da på reservene. Schmelzer er cap. Jeg vil nesten gi det til Royce. Ja, det gjør vi. Men det kan vi gjøre senere. Guerrero er backup for Schmelzer. Piszczek er backup, eller rotasjonsspiller med Beirin. Weigl er backup for Matuidi. Götze er starter. Kagawa er hans reserve. Dembele går på liksom lån, eller på tur å rekke mellom høyre og venstre. Og så har vi da Rashford sammen med Aubameyang på topp. Og vi burde nesten ha en backup-spiss i tillegg til det. Vi burde ha en ny spiss. Og hvem skal det være? Vi begynner å få et godt lag nå. Jeg begynner å bli fornøyd. Men det er noen ting som må gjøres. Midtbanen er stacked. Midtbanen trenger vi ikke tulle noe med nå. Det gjør vi ikke. Rode ut. Jeg vet ikke om vi har satt den på overgangslista. Har vi det? Jeg vet ikke om vi har det. Nei, jeg kan kanskje ikke selge Rode. Jeg kan ikke det, for den kommer jo akkurat til klubben. Eller jo, jeg kan selge den. Nei, nyen kom ut. Nei, ok, vi beholder den. Kommer for 20 mil? Herregud, for noen priser. Dembele var vel røpe. Altså, 16 mil for Osama Dembele. Eller Osmane Dembele. Det er helt vilt. Subotic er... Hæ? Oi, shit, jeg gjorde sånn ikke til salgs. Oi, det er ikke bra. Roy skal vi ta ikke til salgs på, men det er ikke noe vits enda. Hvor er Sain? Sain. Der har vi den. Er det Fuse? Eller Liden Project? Nei, det var ikke. Randulle ut! Vi gjør sånn i hvert fall, da han på overgangslisten. Lukaku var alt for dyr, ass. Men vi må ha et ung talent som midtstopper. Enten om det blir Laporte, Varane eller hvem det blir, det kommer litt an på. Xhaka mot Sain, det er ikke mulig, ass. Da må vi trene litt her nå. Vi gjør sånn igjen. Frister å gi den her til noen andre. Et ung talent. Weigl, Ødegård. Vi vil trene Ødegård. Rashford, selvfølgelig. Rashford skal trenes og drilles og alt sammen.
Vi tar den, mann mot mann, og så tar vi rett og slett og fjerner en av mor sine øvelser. Den her er han ganske god på allerede. Han har 96 i smidighet, med 65 overall. Da trenger han ikke den. Da tar vi Rashford, og så tar vi... avslutning fra kort hold, eller sjanseskaping. Sjanseskaping, sånn. Da trener vi Rashford også, så skal vi gjøre han til en helt vill spiller. Kjøp den for 10 mil, det er billig, ass! Jo, det her er The Eden Project. Det må være det, jeg hører det. Skal vi se, Åh, oh, Molly Spider. Åh, oh, nice. Ok, Spider-rapport. Team Wolf, Nei, det her var ikke mye bra. Og potensial. Hvor står potensialet deres? Står det ikke noe potensialet? Har de sluttet med potensialet? Nei, åh, oh, der ja! Åh, ah, ok. 80. Han er den eneste som ser bra ut. Ja, ah, vi spiller hvis han er 80. Æsj! 69 overall. Hva er det jeg skal med sånne spillere? Da ser vi sånn. Da sparer vi på Tobias Hase og Niklas Grune så langt i hvert fall. Ok, supert. Da går vi videre her nå. Alle ekstra er fullført. Da gjør vi sånn, og så går vi videre. Kan du lage en oversikt over overganger og salg? Det kan jeg gjøre til neste stream, det kan jeg så absolutt. Da kan vi trene igjen, ja. Da gjør vi det. Bang. Simuler. Forhåpentligvis kan vi få Rashford opp til 80, 82 pluss eller noe i første sesong. Dembele nærmer seg 79. Ellers så ser det bra ut. Skal vi se. Synd at du ikke er på FIFA fordi du hadde blitt en perfekt midtstopper. Jeg hadde blitt akkurat som Mertesaker. Akkurat. Mm. Jeg sier, hva er en dekker? Hva er galt med? Ok. Ramos. 9 mil, og så er det greit. Og nå må vi se litt på midtstopper-alternativer her nå. Midtstopper. Hvem kan vi ha? Rugani! Han har jeg hørt om. Fra Juventus. De har mange midtstoppere. Og jeg tror virkelig at han kan være en god spiller å hente inn. Rugani. Vi kommer da til å spille, for de som lurer på hvor lenge streamen varer. Så kommer vi til å ta fram til klokka 10-ish. Så det blir jo bra. Skal vi se. Kommer... Skal vi se, da gjør vi sånn, og så går vi tilbake igjen på livestreamen, der vet du. Ok, Rugani, hvordan går det med deg, kompis? Kan jeg ikke kjøpe deg? Ok, jeg må finne ut potensialet hans. Han kan være potensielt bra. Zuma, Otamendi... Zuma kan være god, han. Kort. Det er kort. Kort. Da gjør vi sånn. Nei, sånn rundt 10-tida. Ikke nøyaktig 10. Men da går vi videre her nå. Ja, så ser vi. Ok. Kan vi trene igjen nå? Ja, det kan vi. Supert. Den perioden her er gøy, for da kan du bare trene for... NEI! Jeg skulle ikke inn dit. Futurist, jeg vet Futurist er en god app. Åh, nei, det er den her også. Æsj, det er ikke den her jeg vil ha. Ah, jo da! Snakkas! Ok, nå skal vi bare ta roulette. Hører dere det? Bare roulette. Se, roulette funker jo dritbra! Ok, da gjør vi sånn her. Og så bruker vi pace! The pace! Ok. Hold dere gående. Oi, det her er jo lekende lett. Skal alle tre komme inn til slutt? Ok. Er det to nå? Nei, det er det ikke. Æsj. Nei. Ok, greit. Nå er jeg veldig konstig her. Den her er jo mega lett å gjøre med. Hvorfor gjør jeg ikke det i sted? Skal den her være vanskelig, liksom? Oi! Ole. Yes! Ah, det er supert. Da ser vi på resultater. Da får jeg masse opp. Oi, jeg er flink, jeg. Skal vi se, simulere resten. Så FIFA er den mest eksakte siden for å finne ut potensialet. Jeg vet, så FIFA bruker jeg mye. Men det er så deilig å ha nytt nett, for nå kan jeg... Oi, mor går opp, strålende. For da kan jeg streame hele tiden, det er nydelig.
Ok. Funnet alt du kan finne i Tyskland. Den er grei, den er grei, den er grei. Spillesamtaler. Jeg er lettet. Du vet at du ikke har spilt en kamp siden du sendte meg en sånn mail. Jeg skjønner ikke hva han babler om en gang. Ok. Rip, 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 rip. Det er mye rip. Bud. Ok. 8-5 for Ramos. Ja, altså han er gammel. Og han fortjener å få litt spilletid. Koeman spiller da i Bayern München. Det blir vanskelig å få tak i han. Det kan jeg love dere. Funnet alt jeg kan finne. Ok. Bud på Pastlak. Overgang, eller? Altså, jeg vet ikke om jeg vil låne bort i 2 år. Jeg angrer, jeg vil ikke låne bort. Han kan være grei å ha, sånn der rett i cupkamper og lignende. Vi har solgt da Adrian Ramos, den er grei. Og nå har vi Rugani og Kurtzuma, de største aktuelle spillerne for å komme inn. Da tar vi Kurt her. 19 mil, 80 overall. Han er da 21 år gammel. Og i overgang virker gjennomførbar. Vet du hva, da undercutter vi det litt med 16. Det hadde vært en knallsignering. Og da tar vi sett på ønskeligheten fremdeles, ja. Og så tar vi og ser på Rugani. Han var litt eldre enn Zuma igjen, 22 år, og han er 79. Kan fremdeles være en knallgod signering. Og overgang virker gjennomførbar. Hvis vi får han for 10 mil, akkurat sånn som vi fikk godeste Rashford for. Utrolig at United er så dumme. At de ga meg for så lite. Det er helt sjukt. Ok, nå kan vi ta og trene igjen. Let's train them, boys. Simulere alt. Ok. Wow. Dembele er så langt unna. Så langt unna. Rashford kom også opp en god, liten slant. Skal vi se, jeg har fått noen varsler her nå. Det er noen som ser på videoene mine imens jeg streamer. Det er faktisk fascinerende. Kan du se på Samuelsen? Jeg kan se på Samuelsen, det kan jeg. Subotic, tilbud. Ok. Ingenting tilbud. Ok, da tar vi 9 mil. Oxford på West Ham. Det kan være en god plan, det sagde igjen. Det kan det. Ok. Bud fra... Nei, på... Ok, han bare lar vi gå. Jeg bryr meg ikke om han der. Ha det bra. Bakinga, ja. Ok. Jeg selger også Neven Subotic. Nei, jeg tør ikke det helt enda. Jeg avventer den. Fordi det kan enda vi må bruke den. I tilfelle krise. Og krise, så er ikke det noen krise. Vi har Rugani her. Rugani kan bli god, liksom. Ok, og så tar vi rotasjonsspiller her også. Han blir rotasjonsspiller, han er ikke noe start. Har du Snapchat, Randis? Potensielt sett, så kan jeg få det. Altså, det som er greia er at vi har nådd 25 000 abonnenter. Jeg har lyst til å gjøre en spesial på det. Kan det være en god spesial? Hvem vet. Men, som vi ser, det er søndag 28. Snart, så nærmer vi oss kickoff av Bundesliga, og det kommer til å skje i neste episode. Da får vi unnagjort ganske mye i det overgangsvideoet her i hvert fall. Vi får så å si unnagjort hele overgangsvinduet. Og det er jo ganske bra. Da har vi solgt han. Og Rugani har også kommet til klubben. Wow, wow, wow. Vi sier ja. Ja eller nei, folkens. Ja eller nei. Jeg lar dere gjøre avgjørelsen med meg. Ja eller nei. Jeg tenker ja. Han er 79 overall, 22 år gammel. Får han for 10 mil, 90 lønn. Altså, det er god deal. Det er god deal. For han er som backup. Han blir den nye Neven Subotic. Får vi solgt Subotic for cirka like mye. Og hele pakka der. Så ja, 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 ja. Det er mye ja her. Altså, det er lite. Det er lommerusk, folkens. Ja, det er noe nei. Nå går det så sykt fort i chatten. Ja, nei. Det er noe nei. Det er bare så lite nei. Cirka 15% nei. Men da tar vi Gota og trykker rett og slett på bekreft. Supert. Da er Rugani også i klubben. Ny spill på vei. Supert. Det er mange som har lyst på Origi også, men da kan dere bare tenke på dette neste gang. Også hvis dere ser på videoen på YouTube etterpå nå, så legger dere igjen i kommentarfeltet hvem spiss dere ønsker å se meg signere. Rugani forlater Juventus billig. Helt riktig. Jeg er en veldig god mann til å gjøre forhandlinger, det skal jeg bare si det. Vi har profit på 90 mil, og jeg synes ikke vi har fått noe svakere lag. Castro har stikket, vi fikk inn Matuidi, vi har fått inn Rashford, vi har fått inn Bellerin. Vi har ikke solgt så alt for mange, vi har bare solgt Bender og...
og Castro, og det er de to største departurene. Og så har vi fremdeles 90 mil i overskudd. Så det er veldig bra. Ellers så er det ikke så mye her. Vi tar og ser litt på spillestallen etterpå når vi har simulert litt bortover her. Alle økter har fullført, det er 3 dager igjen. Så vi får ikke noen ny trening før kickoff i ligaen. Nuri sa inn her, ja. Men, nå kommer Chelsea tilbake igjen, ja. Vet du hva? Jeg sier 20 mil. Den kan være ambisjøs, men vi prøver. 20 mil kan være bra. Kan jeg være din talentspeider? Alle dere er mine talentspeidere. Dere er mine talentspeidere og assistenter. Vi fortsetter å avvente den her. Anbefaler å kjøpe Asensio fra Real Madrid. Ja, jeg tenkte på det, jeg også. Men greia med Dortmund er at jeg har så veldig mange cams. Jeg har nå Kagawa, Götze, Dembele kan også spille der. Ødegård, jeg har mange, ass. De kan spille der alle sammen, og det er bare en posisjon. Jeg spiller ikke 4-2-2, som krever 2 cams. Bare én. Red Chelsea-bud, 14 mil for Sain. Ja eller nei, folkens? Den her er vanskelig. Ja eller nei? Sain, selger vi han for 14 mil til Chelsea? Ja eller nei? Det her er en av de siste beslutningene dere må ta for meg før vi tar helgen. Ja eller nei? Dere må hjelpe meg. Ja eller nei, brødre? Ja eller nei? Og søstre, for den saks skyld. Ja, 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 ja. Noe nei. For det meste, ja. Når kommer neste episode? Antageligvis neste helg eller noe. Jeg vil holde det til en sånn rituale og streame i helgene. Det er vanskelig for meg å streame i ukedagene. For da kan det oppstå så sykt mye sånne prøver og sånt. Men her går unna. Det er masse ja. Derfor sier vi godta tilbud. Send svar. Yes, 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 yes. Så venter vi fremdeles med Subotic. For å holde Borussia Mönchengladbach litt på pinebenken. Yes, da var det gjort. Skal vi se om det kommer noe helt på slutten nå. Siste dagen. Noen har startet Bundesliga allerede. Bang! Skal vi se. Da har det seg sånn at vi har solgt spilleren Nuri Sahin til Chelsea. Vi har et landslagsoppdrag som flere skal være med på. Ellers så skal vi se litt på overgangene før vi tar kvelden. Overgangsforhandlinger. Her har vi det. Vellykkede forhandlinger. Vi har Hummel som har forlatt klubben. Det var da før jeg tok over. Til Dortmund, nei, til Bayern. Vi har også Batuidi som kom til oss som et resultat av at Castro forlot oss. Götze har også kommet inn i dette overgangsvinduet. Nok en gang en ting som ikke ble gjort av meg. Gundogan forlot. Ikke meg det heller. Mkhitaryan forlot. Ikke meg det heller. Svære spillere som har forlatt i Mkhitaryan, Gundogan og Hummels. Men jeg synes vi har gjort et godt vindu allikevel. Vi har fått inn liksom Batuidi som er en stjernespiller. Schürrle har også kommet inn. Vi har Bender som har forlatt. Vi har også Castro som har forlatt. Begge to 82 overall. Bartra har kommet inn. Rode og Sain. Alle de har også... Nei, Bartra og Rode har kommet i klubben min, ja. Og Sain har forlatt. Vi har Beirin som har kommet. Samme har Rugani. Blaszczykowski har stikket til Wolfsburg. Dembele har kommet. Ramos har stikket. Vi har Merino som kom inn. Det er der han kom fra, ja. Ok. Rashford har kommet. Guerreiro har kommet. Og Park Yu-ho har gått. Vi har også Leitner som også har forlatt klubben. Ødegaard har kommet inn på lån. Pulisic på lån. Resten er egentlig bare lån og andre ikke så vesentlige ting. Men jeg kan sjekke Morata til neste gang. Det kan jeg så absolutt. Det jeg vil av dere er at dere undersøker hvem spisser vi potensielt sett kan få tak i. Det ser ikke startoppstillingen ut. Schürrle har faktisk gått opp overall. Det er også Götze til 85. Royce 88. Det er imponerende. Men så langt så har vi da toppa startelver, så ser den slik ut. Hvor er Rugani? Der er Rugani. Da tar vi Guerreiro ut. Guerreiro går opp dit. Og så gjør vi sånn. Og så tar vi Subosic helt sitt, for det han vil vi ikke ha noe med å gjøre. Sånn. Da har vi fått ryddet opp ganske bra i løpet av dette overgangsvinduet. Vi har disse som backupper. Rode kan komme inn som erstatter hvis noen blir skadet. Det kommer garantert å skje. Ellers så har vi Burki i mål, Piszczek, Bartra, Sokratis, Schmelzer, Matuidi på defensiv, Schürrle og Royce på vingene, Götze bak Aubameyang og Rashford. Jeg tror det er et veldig god stall. Rashford er den eneste som er under 80 overall. Han kommer til å komme over 80 snart. Så det blir interessant. Jeg skal være russ i år, ja, til å bare avslutte det hele. Men ja, det dere må gjøre er å finne en spiss til meg som kan være backup, for nå har vi Mor som backup. Mor må jeg fremdeles få litt oppover før han i det hele tatt kan pushe på startelver. Midtbanen er stacked, der trenger vi ingen. Trenger potensielt sett en ny keeper, men vi har Weidenfeller til å være erstatter. Så det jeg vil at dere skal finne er en stjernespiss mellom
80 til 83 til en pris til rundt 40 mil. Gjerne litt ung også, sånn at vi kan bygge laget rundt den. Så yes, dette har vært laget. Dette har vært første episode av karrieremodusen. Håper du likte den. Det ble omtrent 1,5 time. Mitt navn i hvert fall Randulle. Deres navn Legender. Vi kommer tilbake med nye videoer førstkommende dager. Vi kan se på spillere som Wardy og sånt, blant annet. Ellers så vil jeg at jeg skal dabbe. Greit. Vi tar en rolig dab for å sikre oss en rolig helg. Akkurat som jeg håper at dere skal også ha. Yes, nytt helgen, folkens. Vi snakkes. Helgen, forresten. Jeg kommer fra Grenland. Sier ikke helgen. Helgen. Yes. Vi snakkes. Ha det bra.